sesong ble en berg-og-dalbane for Dennis Hauger I Formel 2. Nei! Her klarte de ikke å få... Men Dennis har en tendens til å slå sterkt tilbake I år 2. Og skal han holde Formel 1-drømmen I livet, så må han det I år for sitt nye team, MP Motorsport. Formel 2-sesongen, den starter her I Bahrain. Og alt ser du på Viaplay og V-Sport 1.